Alo. Hører dere meg nå? Det skjer i hvert fall ikke å streame oppe og går da. Nei, jeg mener lyden. Så hvis noen sitter og ser på, så er det veldig fint med tilbakemelding. Hold meg for høy, for lav. Alt annet er sånn. Men i hvert fall, vi holder på med polkamper. Nå er det Gjengpøf mot IO nå. Og der var det kvarteret til begge to faktisk. Jeg fikk ikke med meg om det var random eller om det var valgt. Faen, jeg bare skal bli cheese days jo ikke tillegg. Nå blir vi ikke med enda. Ja, vi gjør det med vekk, vet du. Vi får se noen fine floaty combos. Jeg er usikker på om Gjengpøf kan det. Det er i hvert fall ikke noe oppspenning fra Jono. Nydelig down. Smash. Bitt litt for mye, Mille. Jeg får ikke drept ham på den måten. Så var det ikke på publikken. Litt om hun ikke vet om double opp igjen. Nei, vi gleder den. Don't get my dash messages. Don't get turned into some shingle. Have a hot mask. Nah, I'm off. Damn, fikk han. Da var det 2-0 til Gjengpøf. Da får vi se hvem som neste match kommer til å bli.